Ja, her har vi Vimea dødmanns knapp trådløs. Det en veldig enkel montering av for å ha tillegg til i stedet for å ha kabel. Så du har et trådløs armbånd som du monterer på armen, og du monterer en baseenhet I båten. Hvis du skulle falle ombord eller komme cirka 15 meter unna båten, så stopper den umiddelbart. Fordelen også I tillegg at du kan trykke og holde knappen på basstasjonen inne, så kan andre vedkommende I båten snu og kjøre etter deg. Her har vi nye dekkslyset til Helanor. Det da et kraftig LED-lys som hele 2500 lumen. Trekker 15 watt. Her kan man se hvor kraftig det har blitt på 2500 lumen. Det jo tre ganger så mye som tilsvarende ble solgt I fjor. Og det da til under 2000 kroner.